Lørenskog Birøkterlag startet opp allerede i 1941, og vi er et lokallag av Norges birøkterlag. Vi har 22 medlemmer, og vi vil gjerne ha flere. Birøkt er bygdas minste landbruksnæring. Vi samarbeider med honningbiene våre for å skaffe mest mulig deilig honning fra Eidskog til flest mulig. Det vi skal nå på høsten, det er at vi skal gjøre bikubene klare for vinteren. Da må vi først tømme det siste resten av det som er igjen av honning i kubene. For de skal ikke ha honning som vintermat. Det er ikke noe bra for dem. Da har de lett for å gjøre fra seg inne i kubene om vinteren. Og da kan det bli sykdommer. Så vi skal blande sukkervann til dem. Først skal vi få ut siste rest av honning, så skal vi sjekke at alt er i orden, at dronningen er til stede, og at de har nok plass. Når vi har høstet all høsthonningen, må vi slinge den ut av tavlene. Så da kan du bli med i slingerommet og se hva vi gjør der. Når vi slinger honningen, så må det være ganske varmt i rommet, for ellers så får vi ikke honningen ut, får vi ikke sentrifugert honningen ut av tavlene. Og inni en bikube er det veldig varmt. Høyeste temperaturen som er målt i en bikube er 39 grader. Og i dette rommet vi er nå, så har vi 29 grader. Så det går altså ikke an å kaldslynge honning. Det er en umulighet. Bina har laget en forsegling. Og enten den forseglingen må vi få av, eller så får ikke vi ut honningen. Så da må vi stikke opp den. Da bruker vi noe som heter Shirley's honningløsner. Hvis ikke så måtte jeg skrape da. Det gjorde vi før, men jeg synes vi har vært heldige å få tak i denne her. Den stikker opp. Man må ikke ha den. Og så vips, så er det ordnet. Vær så god, Kjell. Takk. Da tar jeg og plasserer den i maskinen her. I slinga. En honningslinge. Da begynner ofte litt sånn forsiktig, for det hender de går i stykker, så her. Og så skal vi rettlede litt sånn, så det kommer riktig veien. Der. Et minutt. Før vi stopper den, og slinger den andre veien mot dette. Det er ganske fantastisk når du ser all denne honningen og tenker seg hvor mange bier som må til, når du vet at én bie i løpet av ett bieliv klarer å hente én teskje honning. Birøkt er spennende og hyggelig arbeid. Du kan også bli birøkter. Da trenger du bier, og du trenger utstyr. Og fordi bier er husdyr og honning er mat, må du også ha kunnskap. Derfor bør du først gå på kurs. Vil du vite mer, ta kontakt med oss.